Okay. Pass, han har sniper. Han kurker oss når han hadde sniper, i hvert fall. Oi, jeg ser han. Oi. Jeg kan take han. Fy faen. Kom igjen. Så han klarer finisher med knife, da. Fy faen, det var jo dumt! Wow! Fy faen! Jeg kjenner meg knivet. Det der var jo helt sjukt. Faen, altså, hva hjerne jeg har. Det er fantastisk. Faen, altså. Bare spille, eller? Hva da? Her, hva? Litt så enda morgens på den. Ja, vi må ha litt flaks her i livet. Ja, faktisk. Fordi at... Nei, kulest er det pushet oss da, inni den der hålen. Nei, Ah, fy faen. Helt idiotisk.